Og velkommen til rapportlansering her hos oss på LNU. Vi er veldig glad for at så mange har tatt turen hit en tidlig tirsdagsmorgen. Vi er også veldig glad for å ha fått med oss Trine Skei Grande og Åsmund Aukrust til å være med og lansere det her. Vi er også heldige at vi har hatt med oss Hajer Sharif, som er tidligere vinner av Studentenes fredspris og medlem av FNs rådgivende komité for den globale studien av ungdom, fred og sikkerhet. Vi lanserer i dag denne rapporten. Den vil ligge til omdeling etterpå. Så den, husk å ta med dere den før dere går. Vi har skrevet denne rapporten først og fremst for å invitere til en dialog, der vi som barne- og ungdomsorganisasjoner og politiske myndigheter, andre sivilsamfunnsorganisasjoner, utviklingsorganisasjoner, kan ha et redskap, et startpunkt, for å jobbe med denne nye sikkerhetsrådsresolusjonen. Det er frokost servert der. Jeg skal også bare si at nødutgang er der borte og her. Toaletter er ved kjøkkenet. Hvis det skulle oppstå noe, så gå stille og rolig ut nødutgangene. Vil også få takk de som har skrevet rapporten her i LNU, med Kjersti Li i spissen, og Ingvild Breivik også, som har vært med, og Markus Rotevann, som har vært helt uvurderlig å få skrevet denne rapporten her. Men før vi går inn i selve innholdet, så vil jeg bare si at vi holder på til ca. 9:15. Vi også ta opp, gi muligheten for spørsmål og sånt, så har dere noe dere lurer på underveis, så noter det, så skal vi avslutte med en spørsmålsbolk. Men før det, så gir jeg ordet til nestleder i LNU, Rode Margrethe Hegstad, som også er innstilt som ny leder av LNU, til å presentere rapporten. Vær så god, Rode. God morgen! Veldig hyggelig å se så mange av dere. Jeg tenkte jeg skulle begynne litt med sånn, hvorfor har vi engasjert oss i tema Sikkerhetsrådsresolusjon 2250? Hvor mange av dere hadde hørt om den, sånn, ikke for et år siden? Ja, en del. Hvor mange har hørt om den nå? Alle er bra. Det er bra, da vet dere hva dere er på. For hvorfor engasjerer vi oss i en sikkerhetsrådsresolusjon om ungdom, fred og sikkerhet i et ganske fredelig hjørne av verden? Jo, fordi denne resolusjonen bygger blant annet på en helt grunnleggende idé om at barn og unge har en rett til å bli hørt, og at deltakelse er en utrolig viktig ting for å skape fred. Og hvis det er noe LNU har jobbet lenge med, og jobber mye med, så er det deltakelse for barn og unge, og at barn og unge skal ha mulighet til å påvirke avgjørelser som angår dem. Og det er jo det aller meste. I tillegg så er det sånn at ungdom, jevnt over i hele verden, er en underrepresentert gruppe i alle typer beslutningsprosesser. Mindre enn 2% av verdens parlamentarikere er under 30 år, mens veldig, veldig, veldig stor andel av befolkningen er det. Så at vi ser en underrepresentasjon som gjelder generelt, men også i fredsprosesser, hvor nesten ingen ungdom sitter ved bordet og forhandler om fred. Og det eneste måten man på en måte adresserer ungdom på i ungdom, fred og sikkerhetstematikken, er vanligvis at ungdom er et problem. Ungdom er liksom den gruppen som starter kamper og som lager problemer, og hvis det er for mange ungdommer, så er det et problem. Mens vi mener at ungdom er en kjemperessurs for å skape varig fred. Og det er noe av det denne resolusjonen vi snakker om tar for seg, og det er den vi har da skrevet en rapport om dette temaet. Så ja, ungdom er en sårbar gruppe i denne settingen, men ungdom er også en kjemperessurs. Og en kan være en positiv aktør i dette temaet. Og så er det sånn at LNU faktisk startet med et internasjonalt engasjement, så for oss så er dette en veldig naturlig del av vårt arbeid. Sikkerhetsrådsresolusjon 2250, den ble vedtatt i desember i 2015. Og den har blitt arbeidet fram av en gruppe ungdomsorganisasjoner på en modell etter en annen sikkerhetsrådsresolusjon som handlet om kvinner, fred og sikkerhet. Og i 2013, da hadde dette arbeidet med å jobbe med den resolusjonen allerede begynt. Da var jeg ungdomsdelegat, FNs generalforsamling, og dette var et av temaene vi snakket om.
Og jeg husker at vi ble fortalt av de voksne at denne resolusjonen kom aldri til å skje. Det var helt uinteressant. Det var ingen som kom til å vete en resolusjon om ungdom, fred og sikkerhet. Det var liksom bare ungdommen som ville dette, og da var det ikke interessant. Og litt over to år etterpå, så var den vedtatt av Sikkerhetsrådet, og er nå faktisk en bindende resolusjon som alle verdens land må forholde seg til. Så FN er kjent for at ting går veldig sakte. Noen ganger kan ting gå ganske fort. Og det her er jo et eksempel på hvordan ungdoms på en måte engasjement kan brukes også innad i FN-systemet for å få gjennomslag og for å få gode resultater sammen med noen utvalgte medlemsland. Så det er jo da det vi har skrevet rapport om. Jeg skal begynne å si litt grann om selve resolusjonen før jeg går inn i hva vi skriver om, eller for det skriver vi også om i rapporten, før jeg går inn og liksom forklarer hva vi på en måte vil. Så jeg nevnte at dette er en sikkerhetsrådsresolusjon, og i FN så er det sånn man vedtar ting, eller bestemmer ting. Man skriver lange tekster som ikke bruker punktum, og som har veldig mye innhold som alle skal forholde seg til. Og forskjellen på en generalforsamlingsresolusjon og en sikkerhetsrådsresolusjon er at sikkerhetsrådsresolusjoner faktisk må følges opp. De er juridisk bindende, landene er forpliktet til å følge dem. Ulempen er at det finnes ikke noen mekanisme som tvinger land til å følge opp. Og det er en av de tingene man ikke vedtok når man vedtok denne resolusjonen, er noen form for mekanisme for å sørge for at den faktisk blir implementert. Og det er jo en av de tingene vi mener at man må ta tak i fremover. Jeg nevnte at den bygger på resolusjonen 1325 om kvinner, fred og sikkerhet. Dette er en resolusjon som ble vedtatt i 2000, og før denne resolusjonen så var kvinner nesten aldri en del av fredsprosesser. Kvinner og barn var ofre i konflikt, men de var aldri en del av løsningen. Det har endret seg etter 1325. Selv om kvinner fremdeles ikke deltar i samme grad som menn i fredsprosesser, så har de nå en plass ved bordet, og det er naturlig å ha fokusgrupper med kvinner i forkant av fredsprosesser. Det er også naturlig å inkludere kvinner i demokratiet generelt, de aller fleste steder i verden. Sånn at man har sett at denne resolusjonen har virket, den har hatt en effekt. Og den har hatt en effekt mye fordi noen land gikk foran og tok et ansvar og bidro med penger sånn at man kunne få kunnskap, med engasjement, med å lage nasjonale handlingsplaner, med å utarbeide retningslinjer for hvordan vi skal ta konsekvensen av denne resolusjonen inn i vårt arbeid. Og Norge har vært et av disse landene som har stått på og som derfor har masse erfaring om hvordan man kan jobbe med en sånn resolusjon. Det bærende prinsippet, som jeg sa, er at ungdom kan være partnere i fred. Og ikke en problemgruppe. Resolusjonen er bygd opp etter fem temaer, og på engelsk så pleier vi å kalle det The Four P's, men vi har oversatt dem til norsk for dere. Deltakelse, partnerskap, beskyttelse, forebygging, og så er det nedrustning og reintegrering i samfunnet. Det er liksom de tingene den tar for seg. Og under hvert tema så kommer det med noen anbefalinger om hva man kan gjøre, hvordan man kan utvikle politikk, hvordan man kan gjøre dette på en god måte i ulike konflikter, men også i fredstid. Og gjennomgående så er deltakelse det bærende prinsippet. Ungdom skal inkluderes i avgjørelser under og etter konflikt, for eksempel av fredsprosesser, men det er kjempeviktig at hvis vi skal bygge varig fred, så må ungdom også inkluderes i fredstid. Det holder ikke å inkludere ungdom bare i en fredsprosess. Ungdom må ha en legitim rolle gjennom hele på en måte, samfunnet, og være en del av demokratiet vårt, også når det er fred. Nettopp for å, på en måte, både fordi det kan forhindre nye konflikter, men aller mest fordi det er en kjempeviktig del av demokratiet vårt, at vi inkluderer alle grupper av samfunnet. Og det jeg liker aller best er at denne resolusjonen, denne gjelder jo ikke bare Norges arbeid ute. Det er også det vi snakker om, at liksom Norge driver med fredsforhandlinger og sånn, og da kan vi bruke disse prinsippene. Men disse prinsippene kan vi også bruke hjemme, nettopp fordi det gjelder også i fredstid. Og så peker resolusjonen på at vi har for lite kunnskap om ungdoms rolle som fredsbyggere, og at man nettopp trenger studier og mer forskning på dette, om ungdoms rolle i krig og konflikt, ikke bare som offre eller som deltakere, men som fredsbyggere. Og så har jeg lyst til å påpeke, i rapporten så har vi et intervju med Joao Scarpellini, som jobber for FN i Somalia. Og man spør, liksom, pleier dere å inkludere ungdom i deres arbeid? Hvorpå han svarer, i Somalia er 80% av befolkningen under 35.
Og definisjonen på ungdom under 35. Så hvordan I alle dager kan man jobbe uten å ha med ungdom? Det en helt selvfølgelig ting. Det jo, det befolkningen. Det den gruppen de har å jobbe med. Det ungdom. Og de får til veldig mye fordi de tar ungdom på alvor og har inkludert dem I arbeidet sitt. Og det har arbeidet blitt lettere for dem etter denne resolusjonen fordi de har en dekning for det. Så dette et viktig tema. Det må løftes internasjonalt og nasjonalt fremover. Og da har vi skrevet en rapport med utgangspunkt I hva vi mener Norges rolle bør være. Så hvorfor mener vi at Norge bør gjøre noe med dette? Jo, jeg sa, Norge en fredsnasjon, ikke sant? Dette en av de tingene vi har et merkevare på internasjonalt. Vi bygger fred mange ulike steder. Men også har vi selv utfordringer med radikalisering, som en av de temaene rapporten tar for seg, hvordan man kan forhindre utenforskap. Og resolusjonen gjelder også Norge. Så Norge kan gå foran med et godt eksempel og vise hvordan man kan jobbe med denne resolusjonen. Så sa jeg at man har masse verdifull erfaring fra forrige gang man hadde resolusjon, altså om kvinnefred og sikkerhet, som man kan bygge på. Man trenger ikke gjøre alt arbeidet på nytt. Mye kan man erfare og ha lært gjennom det. Og så har vi en plattform gjennom at Sverige sitter I Sikkerhetsrådet, og det lang tradisjon for nordisk samarbeid. Så det vi ber om I rapporten vår, så fokuserer vi på to krav. Det første at Norge må gå foran. Norge har en stor troverdighet som fredsnasjon, og vi må bruke den til å sette tema på den internasjonale agendaen. Og det en viktig del av dette blant annet å være med å sikre finansiering av den internasjonale studien som resolusjonen ber om, hvor man skal ha mer kunnskap om akkurat hvordan dette kan gjennomføres, og det en av de tingene vi mener viktig. Og man må løfte dette på alle mulige agendaer man har. Da. Man må løfte det I FN, man kan løfte det bilateralt, man kan løfte det når man skal selv lage fredsforhandlinger, som Norge gjør innimellom. Men så kan man også gjøre noe nasjonalt. Og det andre kravet vårt at Norge må lage en nasjonal handlingsplan som viser hvordan vi skal implementere resolusjon 2250 her hjemme. Både fordi det kan være et nyttig utgangspunkt for at andre også kan implementere den, men også for å vise at dette noe vi jobber med, dette noe vi tar på alvor. Vi har også noen utfordringer her hjemme. Det ikke alle barn og unge som føler seg like inkludert I vårt samfunn. Og her vil jeg påpeke at her kan LNU også tilby ganske mye kunnskap og erfaring om hvordan man kan inkludere barn og unge I demokratiske prosesser, slik at de kan delta på en reell og meningsfull måte, og det vi mer enn villige til å dele og bidra med I denne prosessen. Nå har jeg sagt litt om at Norge må ta ansvar, myndigheten ansvar, FN ansvar. Vi som sivilsamfunn har også et ansvar. Vi må være med for at denne skal lykkes. Hvis vi skal lykkes med å oppnå intensjonen bak 2250. Færre konflikter, fredeligere samfunn og at ungdomsgenerasjonen inkluderes. Vi skoler I demokrati. Vi et kjempeutgangspunkt for å inkludere ungdom I samfunnet. Og det ansvaret må vi ta. Blant annet så løfter vi denne tematikken her I dag. Vi har skrevet rapport, og vi prøver å nå invitere til en dialog og ønsker at vi sammen skal kunne løfte denne tematikken og bidra til at Sikkerhetsrådsresolusjon 2250 kan bli en del av hverdagen og påvirke folks liv på sikt. Så jeg skal bare nevne avslutningsvis at vi blant annet har et nettverk som består av flere barn- og ungdomsorganisasjoner I Norge på veldig forskjellige, med forskjellige bakgrunner. Og dette åpent for at flere kan bli med I det og jobbe med det. Og da kan vi jobbe sammen som sivilsamfunn både med å bidra med det vi kan, men også med å holde myndighetene ansvarlige slik at denne resolusjonen kan bli implementert. Yes, da, det tror jeg var rapporten I sånn korte trekk. Vi skulle egentlig ha med oss Laila Bokhari, som statssekretær I utenriksdepartementet, på den lanseringen her. Statssekretær Bokhari måtte dessverre melde avbud. Det hadde seg nemlig sånn at utenriksministermøtet I NATO ble flyttet, så Børge Brende måtte plutselig reise på kalenderen hans, gikk ikke opp lenger, så hun måtte fylle inn for han. Vi har fått en videofilm, videohilsen fra Laila Bokhari, som vi har presisert at skal være kort, det har hun klart. Så kun 3,5 minutter denne gangen. Det var det vi fikk, det vi litt glad for, og vi glad for at de har stilt opp. Så vi tenkte vi bare snurr film, som de sier. Kjære LNU, kjære alle sammen. Tusen takk for invitasjonen, takk for rapporten, og takk for utfordringene som dere stadig gir oss.
Jeg skulle gjerne vært sammen med dere I dag, og er lei meg for at jeg måtte melde avbud. Ungdom viktig. Ungdom og dere verdens fremtid. Ungdom, dere representerer håp. Nærmere 2 milliarder av verdens befolkning mellom 10 og 24 år. Hvordan det går med dem avgjørende for dem selv, for dere, for oss som litt eldre, for barna og for verden. At flest unge bor I de minst utviklede landene, hvor 60% av befolkningen under 24 år, byr på muligheter, men byr også på utfordringer. 500 millioner av de mellom 15 og 24 år lever på under $2 om dagen. Over 73 millioner av de arbeidsløse. 175 millioner I denne aldersgruppen kan ikke lese en hel setning. Sterk radikalisering, polarisering og rekruttering av unge til ekstreme grupper understreker viktigheten av forebygging. Fattigdom, manglende utdanning, dårlig helse og arbeidsledighet må ses I sammenheng. Og derfor har Norge gjort utdanning til en hovedprioritet I vårt utviklingssamarbeid. Derfor trapper vi opp arbeidet med jobbskaping for unge, og derfor prioriterer vi utfordringene unge jenter står overfor, som tidlig graviditet og fødsel, I Norges storsatsing på helse I de minst utviklede landene. Norge arbeider også for å fremme internasjonal stabilitet og sikkerhet. Arbeidet vårt med kvinner, fred og sikkerhet har lært oss at inkluderende prosesser avgjørende. Norge anerkjenner også ungdoms viktige arbeid og rolle I fred, og derfor også behovet for å fremme Sikkerhetsrådsresolusjon 2250. Ungdom avgjørende I arbeidet med å mobilisere mot voldelig ekstremisme. Dette har vi fått forhåndskunnskap om, gjennom Youth Can, Youth Civil Activism Network, det globale nettverket for å motarbeide dette, som Norge initierte I 2015. Dette nettverket, Youth Can, startet I Europa og utvides nå til andre deler av verden. Derfor har vi også besluttet å videreføre initiativet Students at Risk, som gir studenter som på grunn av sitt engasjement for demokrati og menneskerettigheter ikke kan studere I hjemlandet. En mulighet til å videreføre utdanningen I Norge. Derfor vi også glad for samarbeidet LNU har med NORAD, Restless Development, Fredskorpset og andre ungdomsorganisasjoner om å arrangere et policyforum som handler om hvordan vi kan bli bedre til å plassere ungdom I hjertet av utviklingen, og hva som må til for å gjøre dette på en mest mulig effektiv måte. Til slutt, la meg igjen få takke LNU. Jeg tar med meg utfordringen dere gir oss, og vi vil nå støtte FNs studie om ungdom, fred og sikkerhet. Jeg ser frem til å se konklusjonene og anbefalingene fra studien, som vil gi oss viktige føringer for arbeidet videre. Takk for engasjementet, og fortsett det gode arbeidet. Leder av Venstre, stortingsrepresentant for Oslo og Åsmund Aukrust fra Arbeiderpartiet, stortingsrepresentant fra Akershus, om å komme opp. Jeg tror vi var kjempetøst. Ja. Dere har jo fått sett lestrapporten og hørt det som jeg har sagt her, Trine. Hva tenker Venstre om ungdom og den her resolusjonen? Er den her jeg skal bruke? Ja, ja. Nei, jeg synes jo dette kjempeviktig som tidligere ungdomsdelegat. Til FN så det ganske imponerende at den kom gjennom. For det jo ikke akkurat der fokuset alltid på i det arbeidet som der. Jeg synes jo det er noen sånne tema som viktige å løfte. Det ene jo at vi ser et utdanning. Vi har jo prøvd å flytte over fokuset mye bistand også over på utdanning. Og det å se på utdanning som en viktig del, som en viktig frigjørende del da, i hele det fredsarbeidet. Og i sikkerhetsarbeidet tror jeg ganske viktig, fordi at
Dette brukte jeg mye tid på I helga, så det litt top of my brain. Nei, det å se på utdanning som en veldig viktig del av demokratibygging. Det å gjøre mennesker til aktive borgere I et samfunn, kunne ta del I demokratiske prosesser, så utdanning en veldig viktig base for det. Det vet Norge. Vi begynte på den viktigste reformen I 1884, når vi begynte på å skulle bygge demokrati. Dette landet var en utdanningsreform der man skulle løfte dannelsesnivået I samfunnet for at folk skulle være aktive borgere. Og det ser vi jo I Europa I dag også med framveksten av populistiske bevegelser, der det å disse kunnskap den viktigste drivkraften for å... Der man snakker om elite og fagspråk og alt man kan angripe. Så jeg tror jo det en viktig basis her. Forståelsen av sivil sektor som både forebyggende, men også det å bygge fellesskap gjennom bruken av sivil sektor. Hørtes veldig instrumentelt ut, men det var ikke meningen. Men det helt soleklart at hvis du skal bygge gode demokratiske strukturer I et land, så sivil sektor ganske viktig. Så kjenner jeg at jeg fikk et boost for kampen for 16 års stemmerett med rapporten. Det at to av dem som sto bak det har navnet både Rotevatn og Breivik, gjorde at jeg følte meg innefattet med en gang. Men det å løfte sivilsamfunnsdelen tror jeg viktig, og da blir jeg litt sjovinistisk på norsk vegne. Fordi at jeg har jo følt noen av de prosjektene, for eksempel som Unge Venstre har kjørt I Bosnia på å jobbe med å bygge opp sivilstrukturer I andre land, også partipolitiske. Og jeg synes jo at det egentlig litt kjipt at mange av de prosjektene har gått dårlig, tror jeg sikkert også, men enig om. Men hele dette bistandsbyråkratiet har jo veldig liten forståelse for den type bistand som også å bygge opp ideologiske, drevne organisasjoner som kan organisere meninger hos folk, også kjent som politiske partier. Så jeg synes det en viktig del av den sivile strukturen du skal forstå. Og du skal ikke så langt ut fra Norge før det det som vi har klart å bruke 150 år på å bygge opp, nå ganske rart. På landsmøtet våre så holdt Knut Arild Hareide fast tale, fantastisk tale. Og han ble tatt imot og bært ut med stående applaus. Og foran meg så satt den ukrainske ambassadøren og så ut som han hadde dottet ned fra månen. For liksom går det an for ett politisk parti å ta imot med trampeklapp lederen for et annet politisk parti på sitt eget landsmøte? For han var det helt sykt. Og så sa jeg, ta det med ro, vi har brukt 150 år. På at dette skal være greit. Så vi forventer ikke at liksom Ukraina har fikset den toleransen I demokratiet som ligger der da. At dere skal gjøre det på noen få år. Men det å bygge opp de partistrukturerne og bygge opp hele den delen av det viktig. Og så det å lage handlingsplaner. Nå ser jeg at man skal lages vi må ha en handlingsplan som ser hvordan vi skal operasjonalisere hele denne resolusjonen. Men jeg tror jo det viktig å skjønne det at dette ikke bare gjennom de statlige grepene, men det like mye om myndiggjøringen nedfra av sivilsamfunn, av politiske ungdomsorganisasjoner, av fredsbevegelse, av alt det som har vært å løfte her fram. For det soleklart at det hadde ikke kommet så langt noen av disse delene hvis vi ikke har klart å ha de strukturerne på plass. Men så det jo sånn at man da skal høre på ungdom, og samme hvor røys man med definisjon. Så dette utenfor. Så da bør vel jeg egentlig være mest interessant til hva dere sier, og ikke stå og snakke selv. Og så du dette lå akkurat utenfor nå. Hva sa du? Du dette lå akkurat utenfor. Jeg tror det streames. Ja. Skal jeg ha på denne? Ja, gjerne. Jeg tror det streames. Ja, sånn. Vi tar det opp. Nei, men du nett vil utføre om det. Det spørs hvordan du regner, tror jeg. Så jeg fortsatt ordinært medlem I AVF, så man kan være 35, som helt sammen har I AVF. FN stopp før det, når de regner om det. Men Arbeiderpartiet... Jeg mener at det noen som man ikke får med. Det min definisjon, det noen som kjenner veldig bra.
Arbeiderpartiet har jo ofte vært en av de som har de partiene i Norge som har vært mest opptatt av de storpolitikken. Hvordan passer en sånn her type sikkerhetsrådsresolusjon inn i Arbeiderpartiet sitt tankegang om utviklingen i verden? Jeg mener den passer veldig godt inn, for jeg synes jo at det som dere har som det som dere har som titel på rapporten er en veldig god titel i frontlinja. For det jo det der ungdom står. Ungdom jo ofte de som mest utsatt, uansett hva det som skjer. Når det krig og konflikt, så vet vi at ungdom mest utsatt. Når det radikalisering, ungdom mest utsatt. Når det stor ledighet og det mangel på arbeidsplasser, så de mest utsatt. Og vi ser det jo nå i disse helsedebattene som nå pågår etter amerikanske valg, hvor det nå gjøres store kutt til organisasjoner som jobber med abortprevensjon, så hvem det rammer? Det rammer jo stort sett unge jenter, som mister muligheten til å bestemme over egen kropp og egen liv. Så ungdom står veldig ofte i frontlinja når det er grupper som utsatt. Jeg synes at det som bra med rapporten deres at den også ganske konkret. For det klart, det å snakke om ungdom, det kan lett bli en liksom floskel. For det ingen som vil si nesten en politiker fra et hvilket som helst parti i nesten hvilket som helst land, som vil kunne si at nei, men ungdom, det ikke viktig i det hele tatt. Alle vil jo kunne si at ungdom viktig. Utfordringen jo å gjøre noe med det. La det gå fra å være noen klisjeer, til å være noen floskler, til å være noen slagord, til å faktisk gjøre ungdomssituasjonen bedre. Og jeg synes det innspillet dere har, og som også står om i rapporten om at ungdom bør ta en del i fredsprosesser, helt avgjørende. Det jo først og fremst smart, det først og fremst viktig fordi det det riktige å gjøre. Fordi ungdom en viktig aktør, på like linje med at kvinner det burde vært selvsagt at kvinner satt rundt bordet. Så det et poeng i seg selv. Men det jo i tillegg også veldig lurt. Vi vet jo at når kvinner deltar, så muligheten for at det skal bli suksess mye større. Jeg hørte, jeg jo fortsatt i traume etter det amerikanske valget, og går inn og ser alle talene som Hillary Clinton fortsatt holder. Jeg hørte hun holdt en tale i helga, hvor hun snakket om fredsdiplomati, og snakket om viktigheten av at kvinner satt rundt bordet, og brukte da argumentasjonen om at det gjør jo først og fremst også fordi det det lureste å gjøre. Det et virkemiddel som bare ligger klart der. Hvorfor ingen av verdens ledere som drar tak i det? Det samme jeg helt sikker på at det gjelder rundt om. Og så, vi får sikkert flere momenter i løpet av debatten, men jeg helt enig med det Trine avsluttet, fordi at dette handler jo om hva staten kan gjøre, men det handler veldig mye om sivilsamfunn. Og der tenker jeg at det jo noe som Norge kan gjøre som stat, det jo å gi stemmer til de som har disse kraftige stemmene der ute. Etterspørre de, invitere de på konferanser, det flott at vi skal høre en av de her nå etterpå. Gjøre lignende arbeid overalt man er. Og så gjør jo LNU et veldig viktig arbeid med også å gi bort stemmer. Ha samarbeidsprosjekter. Mange av LNUs organisasjoner har jo veldig store prosjekter som gir mye til Norge, gir mye til de organisasjonene som holder på med Norge, men jeg jo helt sikker på at de gir veldig mye den andre veien også. Derfor synes jo jeg det vært veldig syk. Jeg har holdt på masse med det i AUF, hatt prosjekter som har gått veldig bra, og prosjekter som har gått veldig dårlig. For sånn det jo. Det kan jo gå katastrofalt. Vi har holdt på med SPLM i Sør-Sudan, fordi det var viktig og riktig å gjøre. Og vi visste jo at sjansene for å lykkes var veldig liten, og så har det gått mye verre enn man så for seg. Men jeg tror ikke det var AUF sin skyld, da. det må jeg kunne si. Men det likevel et veldig viktig arbeid å gjøre. Og det klart, der det ungdomsorganisasjoner som vet hvordan man driver ungdomsorganisasjoner. Norad veldig gode til veldig mye. Hvis du skal bygge en skole, så hadde det ikke vært Unge Venstre eller KrFU hadde ringt. Men skulle man lært seg å drive et politisk ungdomsparti, så ringer man til de som driver politiske ungdomsorganisasjoner i Norge. Derfor så det en veldig, eller sivilsamfunn av kristne organisasjoner, eller elevorganisasjoner, eller hva det nå skulle være. Så derfor så mener jeg at det veldig dumt at det vært foreslått så mye kutt i de ordningene, og at de også har gjort så byråkratiske at veldig mye arbeid bare går opp å holde byråkratiet oppe. Jeg helt sikker på at man kunne fått mye igjen, både av Norges nasjon, men også de resultatene vi kunne fått i på bakken, og gjort de ordningene bedre. Med støtteordningen og sånt, men først bare vil spørre, for noe av det siste de rødgrønne gjorde før de gikk av, var å legge frem en stortingsmelding om utviklingspolitikk, som heter «Dele for å skape». Den ble vedtatt i Stortinget, masse enstemmige fine kommentarer, og siden har ingen jobbet med det. Det skjedde slutten av mai, begynnelsen av juni, før valget for 4 år siden. I den så sa Heikki Holmås og Espen Barth Eide at Norsk Utenriksdepartement og Utenrikstjeneste har for lite kunnskap om ungdom, og de var villige til å sette i gang et stort prosjekt for å øke kompetansen om ungdom og ungdomsspørsmål.
i utenrikstjenesten. Har vi nå, vi der vi klar til å sette i gang med å implementere dette og jobbe med det, eller har vi behov for å se på, har utenrikstjenesten, har ambassadene, har Norad den kompetansen de trenger for å jobbe med ungdom? Tror dere at det som de så da fortsatt er gjeldende i dag? Jeg kan starte å svare, og det korte svaret er, det vet jeg jo ikke helt, og det er jo ingen av oss som sitter i regjering og har ansvaret for oppfølging av det som er Stortingets vedtak. Det er det jo regjeringspartiene som har, men jeg vil si litt både og. Jeg er helt sikker på at man kan trenge mer kompetanse, og at det er for eksempel ungdomsgrupper som man vet for lite om, og at man burde få for eksempel mye mer kunnskap om hvordan man forhindrer radikalisering, hva du gjør med ungdom som er allerede på vei til å skli ut, både her i Norge, men også ute i verden. Men samtidig så har man jo ganske mye kunnskap, og det er jo ikke alt dette som på en måte er rocket science. Noe av det er ganske åpenbart, hva man kan gjøre for noe. Så jeg vil si at svaret er litt både og. Et siste moment da, for å skryte litt av den rød-grønne regjeringen, og der tror jeg Trine er enig med oss. Det som er dumt med denne regjeringen, som jeg tror det har vært veldig bra for oppfølging av en sånn rapport som dette, det er at Norge ikke har en utviklingsminister. Jeg er helt sikker på at hvis vi hadde hatt en egen person i regjeringen, rundt regjeringsbordet, som kunne vært en talsperson for utviklingsarbeidet hele tiden, så kunne man også hatt mer kapasitet til å heve stemmen for viktige andre spørsmål. For utenriksministeren vil alltid ha mye annet på agendaen. Det vil alltid være et NATO-møte eller et eller annet krise. Eller nå skal det til Kina, så er det Russland. Så det er alltid mye som skjer. Men å ha hatt en person med minister på ministernivå, det mener jeg at det hadde vært behov for. Og det tror jeg også Venstre mener. I hvert fall som en av de fleste partiene på Stortinget, med unntak av de som sitter i regjeringen. Ja, det er Laila som skulle ha svart på det her da, og jeg er ikke uenig nå som det som Åsmund sa. Jeg tror også både en blågrønn og en rødgrønn regjering hadde kommet til å ha hatt en utviklingsminister. Og det er ikke så lett å styre liksom, kompetansen i utenrikstjenesten, sånn styr det fra den måten. Men er det vanskeligere enn kompetansen til lærere? Ja. Jeg har jo jobbet med kompetanselett for lærere. Ja, fordi at dette er en annen type kompetanse. Det som vi har løftet i alle budsjettene er jo nemlig sivilsamfunnsdelen. Forståelse for å bygge sivilsamfunn. Mens departementet har en iboende drivkraft til å ikke synes at det er så viktig. Synes at stat til stat og alle de tingene der er mye viktigere enn sivilsamfunn. Vi har løftet sivilsamfunn i alle budsjettene. Men og jeg merket det selv. Vi drev jo noen sånne prosjekter før det ble lagt ned av den forrige regjeringen, faktisk. Da, og jeg var i Zambia og hadde møte med vårt søsterparti i Zambia, og vi laget et prosjekt sammen. Og to uker etter vi kom tilbake, så ble hele ordningen lagt ned med at politiske partier kunne søke den type bistandsprosjekt. Vi har gjort det på Madagaskar før, som var veldig... Nei, på Zanzibar før, som var veldig effektfullt. Og det var egentlig bare å overføre hele skoleringsopplegget vi har til et søsterparti. Men når vi da var i Zambia, så møtte vi en utenrikstjeneste i Zambia, en ambassadør som ikke skjønte hvorfor vi skulle jobbe med ett parti. For vi kunne jo skolere alle partiene. Og da har du jo ikke skjønt noe da, om hva det er som er drivkraft i et politisk parti. For det er liksom, det er noen saker, det er ideologi, det er noe som liksom binder oss sammen, og det er derfor man er et politisk parti. Det å drive allmenn sånn skolering, jeg mener jo at i Norge hadde jo vært en katastrofe for norsk lokalpolitikk, at KS overtok opplæringen av lokale folkevalgte, og at partiene sluttet å gjøre det. For veldig mye av motivasjonen, altså vi jobber ulikt i ulike partier. Vi satt og diskuterte her rett før vi begynte på hvor ulik partikultur vi har på mange områder. Og et Arbeiderpartiet og Venstre ganske lik i motsetning til Senterpartiet når en partileder skal gå og legge seg på kvelden på landsmøtefesten, for eksempel. Så er forventningene ganske ulike. Arbeiderpartiet og Venstre forventer man at lederen skal gå tidlig og legge seg. Mens man i andre partier synes det er kulest at partilederen raver rundt i gangen klokka fem. Og det er ulike ledelseskulturer. Altså det er ulike måter å se på ledelse på. Og selvfølgelig er man forskjellig, og selvfølgelig henger det sammen med ideologi. Altså det er ulike ledelseskulturer ut fra ulike ideologi. Og alt dette her må du ha en forståelse for. Men hvis du har
Hvis du har gått alle de formelle skoleringene I UD-systemet, så det sikkert du har fått med deg akkurat den biten her. Og den det sivilsamfunnet som bare kan gjøre, og de skjønner at det forskjell på en 4H og en speider. Sant? De ligger I telt om sommeren, men det forskjell på dem. I telt om sommeren ligger noen AUF-er, ja. Litt om det med støtteordninger og sånt, for det har dere begge tatt opp den støtte til sivilsamfunnet og sånt, og det var jo... Man har jo gått sammen om å skal en merknad som skal sikre penger til arbeidet med bærekraftsmålene for ungdomsorganisasjoner, som har vedtatt av Stortinget I forbindelse med budsjettet. De venter vi fortsatt på. Bare si fra, skal vi... Ja, vi kan ta og snakke litt om det etterpå. Men her... I noe av dette jo norsk sivilsamfunn har en del penger. Sivilsamfunn I fredsprosesser har kanskje ikke så mye penger. Da Norge gikk inn og var forhandlere og fasilitatorer I fredsprosessen I Colombia, så hadde man tre spor. Det var 1325, altså kvinner, fred og sikkerhet. Det var overgangsrettferdighet, og så var det antipersonell mina. Så var de tre sporene. Men det, ungdom var da ikke en del av det. Og hadde heller kanskje ikke de ressursene til å ta del I det. Tenk dere at Norge som fredsnasjon, at vi har et ansvar for å... Eller hvordan kan vi gå fram for å sikre at ungdom blir tatt med I de prosessene? Det jo et veldig godt spørsmål, som det sikkert ikke finnes på en måte et svar på I hele verden. Det jo sikkert på en måte ulike innganger overalt, men jeg tenker bare at det å etterspørre det, invitere med, sette det som, man kan jo ikke sette det som en premiss, men du kan jo I hvert fall veldig etterlyse det, si at dette et veldig ønske. Fra vår side både fordi at det på en måte det riktige å gjøre men som vi sa I sted også som den fra Colombia som dere skriver godt om I rapporten deres det at de for eksempel var så mye kvinnelig deltakelse var kanskje noe av det som var grunnen til at man oppnådde de resultatene man ønsket seg så mye av det samme på ungdom det man ofte vet som jo forferdelig trist da når det I krigssituasjoner de som både de som forhandler men også de som får posisjoner etterpå på en måte de som har vært stått hardest I krigen, ikke sant? Nå det på tide å belønne de, som jo man på en måte kan forstå, som jo litt var det samme som skjedde I Norge til 2. verdenskrig også, ikke sant? Det var de som hadde vært motstandsfronten som fikk posisjonene. Men det gjør jo at det en ung generasjon som ikke får de mulighetene de burde fått, når man skal skape stabilitet og skape demokrati. Og jeg tenker jo at et spor og på en måte hva skal jeg si, en argumentasjon man burde kunne bruke, det jo hvilken stor ustabilitet det gir dersom ungdom ikke blir gitt muligheter. Altså hele den arabiske våren, som jo var en vår og et år, 2011, preget veldig mye optimisme, for nå skulle på en måte demokrati og rettferdigheten komme til Midtøsten, har jo blitt en katastrofe, men utgangspunktet for det opprøret, det var jo egentlig ikke et krav om demokrati, utgangspunktet var at ungdom var møkkelei ikke av jobb, og det var et krav om å ha en bedre fremtid. Det var han grønnsakshandleren I Tunisia som brant på seg selv, fordi han var arbeidsledig og ble trakassert av politiet. Og så ga det på en måte fyr I en tusenvis av arbeidsledige gutter og jenter som hadde utdanning, som hadde fått de mulighetene utdanning kan gi, men som ikke hadde noe å bruke den utdanningen sin på. Så det klart, det å ikke gi ungdom muligheter også på lang sikt det dårligste du kan gjøre for et land, for det det som skaper mest ustabilitet I et land. Trina, skal jeg også få litt spørsmål? Jeg enig med Åsmund, og så enig at det ikke noe sånn at en mal one size fits all I her. Fordi at når Norge skal gå inn I for eksempel en sånn type fredsprosess, så må vi jo se hva det vi har I potten fra før, hva det vi gode på, hvilke kontakter har vi. Derfor det jo viktig å ha ungdomsorganisasjoner som jobber mye internasjonalt. For kanskje det sånn da at Norge skal gå inn og støtte en prosess der speideren har gode kontakter, der KFM har gode kontakter, der Unge Venstre har gode kontakter, ikke sant? Og da kan du bygge videre på det. Og når du leser opp den lista, så det jo fordi at det vi gode på. Og vi må jo ta utgangspunkt I det vi faktisk gode på. Og det å alltid begynne på med den samme malen på alle, tror ikke jeg. Men et aktive ungdomsorganisasjoner som aktive internasjonalt, som bygger kontakter og bygger nettverk,
og et UD som vet hva det nettverket er. Det er jo det som gjør at vi virkelig kan begynne å bygge på tvers av grensene her. Takk til deg. Da skal jeg åpne opp for litt spørsmål først, Rode. Hvis du vil gi dem noen råd til hvordan jobbe med denne resolusjonen og rapporten videre på Stortinget. Hva vil du gi både Arbeiderpartiet og Venstre i råd? Det første er jo faktisk å snakke om den, og sørge for at dette ikke er noe som blir glemt og blir lagt i en skuff. Det finnes ekstremt mange FN-resolusjoner, og de er ikke alle like godt implementerte, så det første er jo å holde det på agendaen. Og så er jeg litt inne på det der med at vi må jobbe med det vi er gode på. Nå tenker jeg at jeg skulle ønske Norge var gode på ungdom. Og det var en av de tingene vi da, når vi skulle inn i en sånn prosess, var sånn, ok, men vi vet hvordan vi kan ha gode prosesser hvor ungdom er inkludert, hvor ungdom kan være godt representert, og spille på det nettverk og de erfaringene sivilsamfunnet har, og hente det ut i sånne prosesser. Og da tenker jeg at en av nøklene er jo at kompetansen i UD bør heves, ikke sånn at man nødvendigvis, ungdom er ikke én gruppe, ikke sant? Ungdom er masse individer, og på samme måte som alle andre aldersgrupper i samfunnet, så er det vanskelig å finne én ungdomsstemme. Og derfor så er jo representasjon så viktig, at hvis du skal ha ungdom i en fredsprosess, hvem skal bestemme hvem den ungdommen er? Det bør jo være ungdommen selv. Og i en krigssituasjon så vil du ikke kunne holde valg nødvendigvis, men du må ha en eller annen type legitimitet til de som sitter og forhandler. Og at Norge hadde vært gode på sånne type ting gjennom erfaringene som sivilsamfunnet har, for eksempel. Så jeg tenker at det hadde vært en nyttig ting om Norge kunne gå foran på, og der har vi som sagt mye å bidra med som LNU, og det gjør vi gjerne. Og at vi kan være partner i en sånn type prosess med å heve det kunnskapsnivået, for eksempel. Jeg heter Håkan igjen, og jeg var så heldig å få jobbe med studentens fredspris, som which we gave to Harjit Sharif, which is going to talk to us later. But my question is about, you talk about this action plan, eller handlingsplan. Do you have any ideas what focus such an action plan should have, considering the Norwegian context, or what kind of topics should be raised in such a plan? That would be interesting to hear. Jeg tror kanskje vi samler opp litt, hvis det flere. Ja, tilbake. Nora? Hi everyone, my name is Noora Leastam. I come from Finland, from Allianz, which is like a sister organization to LNU. We have 127 member organizations, and we are doing this Nordic Youth Peace and Security program now, and this is like a bit of it as well. And I just wanted to ask our panel, how would you see that, how could we strengthen Nordic cooperation in youth peace and security, being that Sweden is now in the Security Council, Norway is aiming to be in the Security Council, and also in Finland we've been doing quite a lot since the beginning of the 2000s on getting a resolution for youth peace and security. How would you advise us to strengthen our Nordic cooperation and profile ourselves in the peace sphere? Thank you. Tenker vi å svare på det? Ja, når det gjelder tema på handlingsplan, så er jo jeg den enkle oppfatningen at det mener jo ungdom i Norge må være med å bestemme. Det kan ikke være bare vi som bestemmer. Men jeg ser for meg et utdanning, sivilsamfunn, det å bygge demokrati nedfra, er en kompetanse vi har i den nordiske modellen, som vi gjerne bør, som jeg hadde syntes vært viktig å ha med. Og for meg handler utdanning om myndiggjøring av mennesker. Og da er det en viktig del av det. Men du må ha gode prosesser med ungdom i Norge, på hva ungdom i Norge tror at ungdom i Norge kan bidra med, for å klare å gjøre en sånn prosess. Så håper jeg er jo veldig for nordisk samarbeid, og jeg håper jo at samarbeid mellom de nordiske LNU-ene er like godt som Neva generalsekretær. Det tipper jeg det er. Fordi at Norden er ganske spesiell i måten vi organiserer frivillig arbeid på. Vi snakker mye om den nordiske modellen som noe som politikerne skal æren for.
Nej, det som en stor forskjell i Norden kontra veldig mye andre land, jo at frivillighet mye mer selvorganisering. Mens frivillighet i Storbritannia gamle damer med blått hår, for mye tid og for mye peng. Så liksom, norsk frivillighet grupper som driver med selvorganisering fordi de ønsker å påvirke sin egen hverdag. Mens barn- og ungdomsarbeid i mange land voksne som skal putte ting i hodet på ungdom, så veldig mye av norske ungdomsorganisasjoner ekstremt preget av barn og unge sin egen stemmerett og sin egne meninger. Og voksenledere, selv i barneorganisasjoner i Norge, tildelt plassen på vedkasten i hjørnet, som jeg brukte å si i 4 år i min tid. Så det en egenverdi som alle de nordiske landene, mener jeg, har felles når det gjelder bygging av sivilsamfunn og frivillige organisasjoner. Og det en eksportvare som vi gjerne må bidra med rundt omkring i verden. For det handler veldig sterkt om myndiggjøring og ungdom, det å høre på unga. Jeg tror jo at vi har brukt de siste 100 årene i Norge på å gi unga mer og mer mulighet til å uttrykke seg selv. Og da snakker jeg ikke bare om ungdom, snakker jeg helt ned unga skal høres på. Og den kulturen, den en veldig bra eksportvare til resten av verden, spør du meg. Ja, to gode spørsmål. Først så tenker jeg at noe av det som... altså hvis det en floskel som blir sagt veldig mye som debatter om ungdom, som blir sagt i for seg både om ungdom internasjonalt, men også her i Norge, at vi må lytte til ungdom, fordi ungdom fremtiden, noe som man ofte sier. Jeg synes jo det et veldig dumt, et veldig dårlig utsagn, fordi ungdom først og fremst ikke fremtiden, ungdom her og nå, og på en måte, de nåtid. Altså, Normala vant fredsprisen, sa noen sånn der, det så flott, for hun en representasjon for fremtiden. Nei, altså hun fikk fredsprisen i 2014 eller 2015, hvilket år det var. Hun nåtid, hun en viktig stemme her og nå, og fortjener å lyttes til i dag, fordi hun en viktig aktør her og nå. Og jeg tenker at det bør være utgangspunktet for alt arbeidet vi gjør med ungdom, det at det viktig fordi det viktig i seg selv. Så ble det spørsmål om hva bør være på en måte... hva bør en sånn handlingsplan inneholde? Jeg mener jo at den bør jo være så konkret som mulig, som jeg også sa i stad. For det letteste jo å bli enig om sånne slagord og hvor viktig det å holde på med ungdom, at ungdom må være det hørt og sånn. Ja, så må være ganske konkret på tiltakene, og også på at man kan sjekke ut at ting har blitt fulgt opp. Så hvis jeg skal oppfordre dere noe enda mer da, i oppfølgingen av rapporten deres, det jo å komme med så konkrete innspill som overhovedet mulig. Nå skal det lages en Let me bring a reality check. How many times we've been hearing youth are important in development, in peace and security, in business, in fashion, in food, in literally everything. But then in the same time, how many policies are dedicated for youth? How many Security Council resolutions that actually address youth? Recently, there has been an increase in interest in youth participation in politics, in economics, in arts, etc. But it has been always just a focus, just a topic on the side. Now, the world we're talking about now is completely different than the world we're talking about even 5 years ago. And from a personal experience, I would say post-2011 and pre-2011. Before, the primary focus was on development. Earlier, you were mentioning the importance of education, health, etc. That still falls under development. But then the critical and the challenges at this moment is basically everyone is talking about security. On a national level, on an international level, we can clearly see that there is a withdrawal from focus from development to peace and security, not even peace and security, to actually security, terrorism, extremism, countering violent extremism, preventing violent extremism. Even though we do have the sustainable development goals, which is really great in terms of promoting development locally, nationally, internationally, globally, etc. But then when it really comes to the real discussions on what are the priorities,
I think we all know that governments are discussing security, the international community is discussing terrorism, extremism. Most ironically is that on the core of these discussions is often youth. And they are not being discussed as a solution, they are being discussed as a problem. How can we prevent youth from joining armed groups? How can we prevent youth from joining extremist groups? And then, if youth are the problem, then youth are the solution. We've been trying so much, trying to really explain that actually youth are not the problem as many people think they are. But let's say they are the problem. If they are the problem, if others are insisting that we are the problem, then in the same time, we are the solution. When it comes to Resolution 2250, the best thing about it is that it's coming from youth. Youth are the ones who are mobilizing the work around it. Youth are the ones who are pushing for it. And the best example is that this meeting, other meetings that are happening all around the world at this moment, I can just recall in this week, there is this event. There is a training in Brussels happening on 2250. There is a sub-regional meeting in Tunis, basically a consultation with different youth on 2250. And this is just in 1 week without even collaboration. So imagine if we can actually come together as civil society organizations, which is already happening. And unite our work together towards peace and security, I think we will be able to take it to the next level. And then I think the debate around the bottom-up approach, it's already happening. What's really not happening is that, personally, I don't see that many member states taking this seriously, even though that this is a resolution from the Security Council, from the United Nations, even though that I'm saying member states, there are member states at the UN, with the UN, yet it doesn't seem that there is this much political will to support the positive side of the resolution, which is promoting peace. Everyone is still focusing, even when it comes to the resolution in itself, everyone is focusing about, okay, how can we use this resolution to counter violent extremism? How can we use this resolution to stop extremism and terrorism? But there is much more into this resolution. This resolution is really the voice where youth are saying, we are interested in politics, we are interested in security, we are interested in peace. For so long, peace building is about formal peace negotiations in post-conflict countries or in conflict countries. I don't think peace building is the same definition as it was before anymore. We see violence not only in conflict countries, we see violence happening all around the world, whether in the form of organized groups, whether in the form of individuals. And this is what 2250 can bring along. It's really a turning point in terms of how we look at peace and security. It's not only about military, it's not only about police force, it's not only about the hard security measures that we often think of. 2250 brings a new understanding to peace and security, that it's about the community, it's about the society. Witnessing the war in Libya, I would say going to war, it's a political will, it's a political decision. But going to peace, building peace, it's a societal decision. And if youth are not included, let's talk about numbers. If the majority of the society is not included in the peace building processes, then there's no wonder that we will just keep failing in those. There's no wonder that violence will keep rising. There's no wonder that youth will actually keep joining armed group, extremist group, not because they enjoy the violence, not because, well, this is the thrill that youth want to feel. No, because this is the only open space left. When we talk about youth participation in peace building, we're talking about the participation of youth in the formal processes, whether the political system, the political institutions, or any formal processes that it's taking place. Many countries are
and saying that they are supporting peace building, they are supporting civil society, but unfortunately they're doing it in a very narrow way. They support civil society individually, and then they don't really make this link between that. Civil society, youth organizations should be included in the formal peace building process. Not a meeting on the side, not a minister going to a country and meeting a women's groups or a youth group. Any support that is delivered by any member states, including Norway, it should really be a focus. It should be really clear that we are talking about seats on the table, where we say the real politics, the real negotiations, the real talks, the real perspective is often not on the meeting on the sides. It can happen that we say, well, we're going to gather the consultation or the perspective. But why do we really need to have a meeting on the side, whether meanwhile there's the formal meeting going on? And still, I just see it's about including seats. It's not that difficult. Thank you. Thank you, Hadjer. Det var det vi rakk til nå. Hvis du vil fortsette å snakke om rapporten og resolusjonen, så arrangerer vi et seminar inne på vårt møterom der. Det begynner nå 09.30 og var til 11.30. For de som har meldt seg på, og de som ikke har meldt seg på, men som ønsker å delta, så det bare å bli med. LNU har også startet opp et nettverk som akkurat nå består av 20 organisasjoner som jobber med sikkerhetsrådsresolusjon 2250. Hvis din organisasjon har lyst til å være med i det nettverket og jobbe med resolusjonen, så kom til meg, snakk med meg, så skal dere selvfølgelig få det. Ta med dere en rapport hjem, ta med dere to, ta med dere tre. Takk for at dere kom. Takk til våre gjester, Trine Skei Grande, Åsmund Aukrust, Hadjer Sharif. Vel hjem, og ha en fin dag.